Hei, det Oskar fra Drøydnytt. Jeg har en liten post. Fått noe på døra nå nettopp. Hvis jeg klarer å navigere her. Hva er det? Oi, en Razer Max. Jeg tror jeg må ha en kniv. Oversized kniv. Razer Max. Vi har allerede en Razer her. Men vi tenkte det hadde vært når vi fikk Razeren, så var det så sent at vi tenkte hvorfor ikke anvende den sammen med Max. Så der kutter vi forskjæringa. Gjør alt dette med en Galaxy Nexus og beklager bildekvaliteten. På toppen her blir vi presentert med telefonen i plastikk. Sånn. Hvis vi klarer å få den ut. En lader. Et standard Motorola headset. Det er ikke in-ear. Det er ganske behagelig å jogge med, faktisk. Det har jeg prøvd ut. Og en micro-USB-kabel. Og litt brukermanualer på forskjellige språk. Kan ta den her med, eller vi kan ta med den her. Den ligger inne i en fin plastikk pakning. Det er samme spesifikasjoner på den som på noe jeg passer på, så dere ikke ser rotet mitt. Samme spesifikasjoner på den som det er på den. Bortsett fra tjukkelsen, så vi går ned i bedre lys. Bortsett fra tjukkelsen, tykkelsen, som kanskje noen sier, og batterikapasiteten. Begge to har ikke avtagbart batteri. Bare holde over litt sånn ID-nummeret, sånn. Begge har ikke avtagbart batteri, men en port på siden her. Som tar micro-USB. Nei, micro-SD, unnskyld. Kan jeg fokusere her? Micro-SD og micro-SIM. Vi kan sjekke om det er litt juicy den da. Telefonen, så jeg tar og ser på litt spesifikasjonen min mens den butter. Den har et 3300 mAh batteri, og er da den heftigste batterikapasiteten på en smartphone hverdagsdato. Og kan holde i Motorola påstår at den har 17 timer talk time, som er ganske lenge, for å si det mildt. Ellers så har den en dual core prosessor, som jeg tror, hvis jeg husker riktig, er klokka til 1,5 GHz. Sett opp her litt igjen kjapt. Vi skipper alt. Jeg kommer med litt grann
en post på, ja, det kom en anmeldelse på det her etter hvert. Så jeg får se mer av den etter hvert, og litt bilder og sånn kommer ut på Facebook. Oscar fra Droidnytt, dette er Motorola Razr og Motorola Razr Max.